Hvorfor blir ikke vårt dua oppfylt? Selv når vi ber om det som er khair, selv når vi ber om det som er bra for oss, selv når vi ber om kun det gode, hvorfor blir ikke vår dua oppfylt? Allah subhanahu wa ta'ala ga svar i surat al-Baqara, kapittel 2, vers 216. Og det kan være at dere misliker en ting som er bra for dere, og at dere elsker en ting som er dårlig for dere. Allah vet, men dere vet ikke. Allah subhanahu wa ta'ala vet, men vi vet ikke. Allah er den mest vise. Han er den som skapte alt. Selv om vi ber om noe som tilsynelatende er godt for oss, til og med kanskje du ber om å bli en stor sjekh, en stor alim, men Allah azawajal gir deg ikke det. Hvorfor? Fordi Allah subhanahu wa ta'ala vet om det er bra for deg eller ikke. Kanskje hvis Allah hadde gjort deg til en alim, din ikhlas hadde forsvunnet. Kanskje du hadde fått kibr i ditt hjerte. Allah vet, men du vet ikke. Kanskje når du gjør dua til Allah om å lette din situasjon, og hvis Allah hadde lettet din situasjon, så ville en annen større vanskelighet rammet deg. Allah vet, men du vet ikke. Så stol på Allah, azawajal. Sett din lit til han subhanahu wa ta'ala. Uansett hva det er. Om du ikke finner ektefelle, om du ikke får barn, om du ikke blir kurert dine sykdommer, om du ikke kommer ut av angst eller depresjon eller sorg, hva enn det skulle være, Allah vet, men dere vet ikke. Kanskje Allah subhanahu wa ta'ala vil at dere skal opparbeide dere statusen av as-sabirun, slik at dere kan få ghayri hisab, deres belønning, med ghayri hisab, uten regnskap, en uendelig belønning. Allah vet, men dere vet ikke. Og det samme gjelder når vi gjør salat al-istikhara. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala om å gi oss en ting hvis det er godt for oss, og lede oss vekk fra den tingen hvis den er dårlig for oss. Men hvis kanskje hjertet vårt begjærer den tingen, og Allah azawajal leder oss vekk fra den tingen, så vil vi føle en misnøye. Nei. Hvis du ber Allah subhanahu wa ta'ala om å veilede den tingen vekk fra deg hvis den er dårlig for deg, så vær fornøyd med det Allah subhanahu wa ta'ala velger for deg. Ikke sett tvil ved Allahs avgjørelser overfor deg. Og selv om din dua ikke blir besvart i din dunya, fortvil ikke, mine kjære brødre og søstre. Fortvil ikke. Fordi Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa, det er ingen muslim, det er ingen muslim som påkaller Allah med en dua som ikke inneholder synd eller avkutting av familiebånd, for uten at Allah vil gi han en av tre ting. Enten så vil han oppfylle hans dua raskt, eller så vil han bevare belønningen for ham til akhira, eller så vil han ta vekk noe dårlig fra ham som tilsvarer det han ber om. Og de som hørte på spurte, så hva hvis vi gjør mer dua? Og Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa, hos Allah er enda mer. Så hvis din dua ikke blir besvart i denne dunya, ikke vær bekymret. Ikke vær bekymret. Fortvil ikke. Kanskje Allah tar vekk noe ondt fra deg som du ikke visste om engang. Eller kanskje enda bedre. Allah azza wa jalla sparer belønningen for deg, slik at når du møter han i akhirah, så vil din dua inshallah bli oppfylt.